Ja, da har vi laget til designen for hvordan en side skal se ut når folk kommer dit. Og det vi skal begynne med nå, det å legge inn kode for å få den siden til å gjøre noe. Og for å legge inn kode så trykker du på Blocks her, fordi Thunkable jo et blokkprogrammeringsprogram. Så vi trykker på Blocks. Og da får du opp noe som ligner på det du borti på mikrobit-programmeringen med MakeCode. Det ikke så veldig ulikt, det bare at alt på engelsk. Så her har du noen blokker ned gjennom her. Control, Logic, Math, Text, Lists og så videre. Jeg kommer tilbake til mange av dem etter hvert. Mens under dem, der det ikke farget, der har du de elementene som du har lagt inn i siden. Og det vi kan se på først, det det her elementet for start. Det rett og slett den siden. Den skjermen som vi jobber på, altså hele skjermen. Mens button, det den knappen, trykk på den. Det var veldig tregt her nå. Button. Så vi fikk endelig opp button, sant? Så button har sine ting som du kan legge inn. Image har også sine ting som du kan legge inn. Label, den merkelappen der det stod bildevisning, bildeviser, den har også, så det de komponentene du har, og så har du en som heter Any Component, avansert, vi skal ikke se på akkurat det nu. Så hvordan skal vi kode det her? Vi starter med startknappen, og da drar du ut den gule her som heter When Start Starts, det vil si når SIA starter. Hva skal det her skje? Så trenger du en for den her knappen, button. Button er en klikk. Ja, så det er de to hovedtingene som skal skje i det programmet. Da. Vi har jo bare ett bilde til nu. Det var jo lagt inn som en URL eller en nettadresse. Så vi kan fortsette å legge inn det som nettadresse av de bildene som vi vil ha. Ja, for å få det til så kan vi lage noe som kalles for en liste. En lista over de nettadressene, sånn at programmet vet hva slags sider til for å hente bildene vi skal bruke. Og for å lage variabler uansett, også lister, så må du gå på variables her. Så tar du den øverste blokka her, drar den inn og legger den opp i nærheten av toppen på det programmeringsvinduet. Så står det initialize app variable name to. Og i stedet for name der, så må du skrive inn navnet til variabelen. Og vi kaller den der bare for bildeliste, den her første variabelen vi lager. Og den skal jo være noen ting, derfor ser det ut som en sånn puslespillbrikke på slutten her. Og da går vi på lists, og så velger du empty list, drar den ut og putter den inn. Så da har vi laget oss den første variabelen vi trenger, den som skal inneholde alle bildene som vi skal vise. Du kunne jo ha lagt inn alle adressene her med en gang på initialize, altså når du starter. Du kan også legge det inn i startdelen her. Det er litt hipp som happ. Programmet vil huske den lista uansett. Men vi skal se på hvordan vi skal lage den lista. Da går du på variabelen, og så tar du set up variable bildeliste to. Og den putter vi i starten der. Hvis vi skal få lage oss en liste her, så må vi gå på lists, og så velger den øverste saken her. Hva skal være i den lista? Og en sånn lista, det er jo egentlig en sammensatt variabel som kan ha flere ting inni seg, som du ser. Og i dette tilfellet, når du begynner å lage lister, så er det bare tall inni der. Men vi skal ikke bruke tall her, vi skal bruke nettadresser i stedet. Så her sletter alle de der små blokkene, sånn. Så for hvert av bildene, sånn, så må vi ha adressen til bildet. For å sette inn en sånn nettadresse, så må du trykke på tekst. Da tar du den her, tomme her, med gåseøya, og legger den inn der. Og det første bildet i bildelista, det skal jo være det
bilde av turtlen som vi hadde. Så hvis vi går tilbake til Google der vi søkte etter bilder, så kan vi kopiere adressen på nytt. Kopiere bildeadressen til Sankobol. Inn i den boksen der, trykk Ctrl-V på tastaturet eller høyreklikk limit. Jeg foretrekker Ctrl-V på tastaturet. Enter. Og da ser du at hele den nattadressen havner inni der. Så kopierer jeg denne blokka ved å trykke høyreklikk og trykke duplicate, duplisere. Da vil jo egentlig det være samme bilde her, men vi skal ha et annet bilde. Du kan jo finne de bildene du vil, men hold inn for et visst minimum av anstendighet. Jeg vet ikke helt, kanskje jeg tar en slange denne gangen. Så når du søker etter bilder da, som du skal liksom kunne bruke uansett, så bør du gå på Tools her, eller verktøy på Google Bildesøk, og gå på Size, så velge Medium. Du har sånn middelstore bilder, ikke så veldig store bilder. Du bør også velge på Usage Rights, eller brukerrettigheter, så bør du velge denne Creative Commons License. Det betyr at du kan bruke bildet hvis du ikke forandrer det. Og hvis du passer på, hvis de ber om det, at du oppgir hvor du har funnet de bildene. Så vi kan ta det her. Høyreklikk. Kopier bildadressen, og så gå tilbake til Trunkable igjen. Så i den andre greia her, så limer vi inn den adressen. Vi trenger et bilde til. Hva skal vi... Vi har en skildpadde og en slange. Hva skal vi ta da? En kameleon. Jeg skriver på engelsk. Du kan jo skrive på norsk, og det går jo bra. Ser du at søkekriteriene, de er fortsatt de som vi har. Altså Medium og Creative Commons. Så kan vi ta en kameleon, det jo en av mine favoritter. Så høyreklikk og kopier bildet. Nei, vi kopierer bildeadressen. Det er veldig viktig. Så vi dupliserer den der, putter den inn dit, og så legger vi inn adressen der. Og da har vi en lista med nettadresser her. Og den lista heter nu bildeliste. Og den lista er sånn at den har en fast rekkefølge på de tingene som er inne i der. Så det første elementet i lista da, det er det bildet som vi har av skildpadda. Det andre er kobling til bildet av slangen, og det tredje til kameleonen. Så det holder for så vidt nå i starten. Og så... Når vi har gjort det her, sant, så skal vi sette det første bildet til å, eller det første bildet som vises til å bli akkurat det her øverste i lista. Så image 1, det er jo det som skal inneholde bildet. Så du trykker på der, og så går du på From image 1, set picture 2. Så drar du den ut, og så putter du den under der. Så står det 9910 turtle der, men det er ikke det vi skal bruke. For nå skal vi bruke denne lista til å plukke ut bilder. Så hvordan skal vi få det til? Ja, da må du gå på lists igjen. Og så må du gå from nedover her, in list, et eller annet, get. Og så ser du at det står en sånn hashtag, en sånn firkant-tast og et ett-tall. Her også står det noe mer om lister. Ta vekk den blokka som er her. Slett den. Høyreklikk. Delete tre blokks. Sånn at det blir en åpning der. I stedet for det som står der, så skal vi sette inn navnet på den variabelen som inneholder lista. Og det er jo, vil du finne hvis du trykker på variables der, og så gå på app variable bildeliste. Putt den inn. Så står det get, og den der hashtaggen, det betyr nummer. Så det den her kommandoen gjør, den blokkommandoen her gjør, det er at den går til
det bildet som heter da image 1, og så sett en bilde til å være den første nettadressen inne I lista her. Den første av de greiene som inne her. Så ser du at tallet her bak, det grått. Det en sånn grå kant rundt seg, og det skal vi ikke ha. Vi skal ha at den kanten blå. Så du bør gå på mest her, dra ut den nullen, og putte den inn her. For noen gang så virker det ikke når det der grå ut. Så skriver jeg bare igjen her. Så det det som skal skje når programmet, eller ja, den appen her starter. Da skal den først lage seg lista over bilder. Så skal den ta det første bildet I den lista og putte det inn der hvor det bildet står. Det kan jo virke litt dumt her nu, men hvis vi nu går tilbake til design da, så ser du at det bildet ligger jo der, men jeg kan ta det bort. Klikk på bildet, og så går jeg dit bort, der hvor det står, ja, hva slags bilde? Ja, det en URL. Så klikker jeg på krysset. Så ser du, nu ser du ikke noe bilde der. Borte vekk. Men når jeg trykker preview, så vil den starte programmet her. Da vil den gjøre det som står I de blokkene bak her. When start starts. Altså når den her skia starter. Lag lista og vis det første bildet I lista. Putt det inn der hvor det der tomme bildet står. Der hvor du ikke ser noe. Vi ser om det virker. Preview. Så ser du at den tok frem det bildet. Så langt så virker programkoden helt fint. Så I neste video så skal vi se på hvordan vi skal få brukt den her neste knappen.